dagen. NIKUs forskningsuke. Og for dere aller ivrigste så har dere fått med dere 17 foredrag så langt. Vi starter med de fire siste i dag. Kjøreplanen som den har vært de andre dagene. Vi har prøvd grovt sett å samle de fire foredragene vi skal høre da under ett tema. Og det temaet kulturarv og konflikt. Så vi går altså fra arkeologi i går til kulturarv og konflikt i dag. Vi har fire presentasjoner å by på, og de kommer etter hverandre uten pause. Så dere får høre fire korte foredrag nå, og så det en felles spørsmålsrunde. Og hvis dere som hører på vil stille spørsmål, så still de i den Q&A-funksjonen som dere ser på sendingen. Jeg samler opp de spørsmålene underveis, og så prøver jeg å få en samtale rundt foredraget helt til slutt. Nå det jo sånn at NIKU har jo lenge arbeidet med beredskap for ekstremhendelser og kulturarv, og sikring av kulturarv for eksempel i forbindelse med naturkatastrofer eller dramatiske klimaendringer. Og Nina har vært i førersetet for det arbeidet i NIKU i flere år. Men nå prøver jeg altså å koble dette arbeidet til de væpna konfliktene. Og det nye, da litt triste behovet for økt nasjonal beredskap i forhold til sånne scenarier. Så hun har kalt foredraget sitt lokale kulturminner, nasjonal beredskap og internasjonal krig, og være forberedt på det ekstreme. Vær så god. Tusen takk. Takk for at dere har lyst til å høre mer om kulturminner og konflikter. Jeg kommer til å trekke opp noen linjer fra Josefine. Naturlig nok, for vi snakker mye om det samme i forhold til hva som skjer i Ukraina. Men jeg drar det da i retning egen beredskap for norske kulturminner. Så kulturminner jo en del av alle lokalmiljøer. Men det et nasjonalt og internasjonalt behov for å bevare de for fremtiden. Så derfor så snakker vi om å være forberedt på det ekstreme. Etter krigen startet i Ukraina, så har det jo den diskusjonen om norsk beredskapspolitikk, den har vendt tilbake som et gufs fra den kalde krigen, kan man si. Og FNs klimapanel, det har jo gjentagende ganger nå sagt at det et internasjonalt behov for at alle øker sin beredskap når det gjelder ekstreme hendelser. Og når vi ser på dette, så har vi jo koronaepidemien som et bakgrunnsteppe her. Så det at man snakker om beredskap, det høyaktuelt. Og beredskapspolitikk, der det et behov for å gjøre noen verdivalg. Og det der vi mener at kulturminne et veldig viktig tema. Så jeg kommer til å, dette oversikten over hvordan jeg drar dere gjennom foredraget. Vi starter i Ukraina med de forpliktelsene som gjennom Haag-konvensjonen for egne og andres kulturminne. Så viser jeg litt til hva NIKU har gjort for å bistå kulturarvsarbeidere i Ukraina, og så setter vi da søkelyset mot egen beredskap. Vi ser på noen eksempler som NIKU har gjort, og så ser vi på hvilke behov som trengs for å heve beredskapsnivået for norske kulturminner. Så da starter vi altså i Ukraina. Og vi fikk jo raskt tall på hvor mange kulturhistoriske bygg som etter hvert da blir systematisert og verifisert som ødelagt. Og det det UNESCO som arbeider med. De har påtatt seg ansvaret for å systematisere dette. Og det her, hvis man følger med på UNESCO sine hjemmesider, så det dessverre, dette et tall som øker uke for uke. Men de oppdaterte tallene nå, det 218 kulturhistoriske bygg i Ukraina som ødelagt, mer eller mindre. Av de så det 95 som da betegnet som religiøse bygg. Så det at det et omfang her, det jo veldig alvorlig, men som Josefine var inne på, så vet vi også da at kulturminner jo et spesifikt mål i konflikter, i væpnet konflikter. De blir brukt som maktmidler, og det at det en villet handling som gjør dette her, det blir jo veldig symboltunge hendelser. Så det å ødelegge nasjons kulturminner jo, det har lang historie, som da også Josefine var inne på. Det ingenting nytt.
Men det vi ser i Ukraina, det jo at veldig raskt så kom det på plass forebyggende tiltak som var satt i gang av ukrainere selv. Det var mye som ble satt i sving fort, både når det gjelder ressurser, altså personressurser og materiell. De gjorde en kjempeinnsats tidlig, og her ser vi noen bilder fra The Guardian. Der var det både deler av bygningsstrukturer, altså viktige deler, for eksempel glassmaleriet i kirker, andre religiøse bygg, monumenter og skulpturer som da ble forsøkt altså for å begrense skadeomfanget i forhold til hva de kunne forvente skulle komme. Og det så vi også var en umiddelbar reaksjon, både innenfor fagmiljøet, men også lokalbefolkningen. Så det var et stort engasjement lokalt der. Men når man da snakker om krig og kulturminne, så må vi innom Haag-konvensjonen. Det jo en konvensjon som ble opprettet, eller som kom på plass i 1954, og det var jo, den henger sammen med 2. verdenskrig, fordi at man gjorde seg noen dyrebare erfaringer, og det et behov for, det var et behov da for vern av kulturarv i krig, så det det den konvensjonen handler om. Og å hindre at kulturminner blir brukt som militære mål. Selve konvensjonen ble oppdatert i forhold til noe man kaller annen protokoll, som kom i 1999, som sikrer at selve konvensjonen gir faktisk sanksjonsmuligheter, fordi den sier det at skade på kulturarven, det et brudd på folkeretten. Og undertegner man disse konvensjonene med annen protokoll, så det et ansvar og en plikt gjennom det. Og Norge ratifiserte denne protokollen i 2016. Så derfor plikter det å beskytte kulturarv også i fredstid, og med det så man jo inne på at man har et behov for å sikre god beredskap også for egne kulturminner. Da kommer jeg litt inn på de bidragene som NICU har vært med på å gjøre i forhold til Ukraina og hva som har skjedd der. Veldig raskt etter 24. februar så mobiliserte jo et helt fagmiljø internasjonalt med det behovet for å samle kompetanse og på akutte tiltak for å hindre store skader på kulturminnet. Og som Josefine sa, hvordan skulle man hjelpe? Altså det var så mange måter å gjøre dette på, men det NICU har bidratt med var å samle inn relevant kompetanse og informasjon når det gjaldt brann og trehusbebyggelse. Og det har vi da formidlet sammen med våre internasjonale samarbeidspartnere, da, blant annet Peace for Heritage og ICON, gjennom å skrive en guide. Og så var det et webinar med deltakende ukrainske kulturarvsarbeidere som var med på dette. Så det var rett og slett informasjonsflyt og kompetanseheving internasjonalt for å bistå. Og dette jo en arbeid som orienteres til Blue Shield og ICOM. Men hva skjer hjemme når dette skjer ute i verden? Som alltid så reflekteres jo de ekstreme hendelsene, altså når de har skjedd, så begynner man å reflektere, hva det vi burde ha gjort? Hvordan kunne vi agert annerledes? Hvordan kunne vi vært bedre forberedt? Og det har vi jo sett med flomtilfelle, for eksempel, eller skredfokuset som kom etter Gjerdrum-ulykka i 2021, jo også et godt eksempel. Altså det skjer noe, så begynner man å tenke på hvordan kan man jobbe bedre med dette temaet. Og det jo naturlig da at media gjennom egentlig hele i år har hatt mange saker oppe når det gjelder norsk beredskap. Da ser dere noen bilder her, altså det, man snakker både om egen beredskap, hva kan du og jeg gjøre, men også i forhold til en væpnet konflikt og hvordan det mobiliserer, og at man ser på sikkerhetsbildet da, i forhold til forsvaret og hvordan de agerer på hva som skjer ute i verden. Men når vi da snakker om hva du og jeg kan gjøre og hvordan forsvaret jobber, så det jo alt imellom her. Altså det jo beredskap nasjonalt, har jo et forvaltningssystem hvor det mange som inne og jobber med dette. Så, og det jeg tenkte jeg skulle dra dere litt raskt igjennom, fordi at det jo ulike ansvarsområder. Og det litt greit å ha i bakhånd, eller bakhodet når vi da skal snakke om hvordan vi kan øke beredskapen på norske kulturminner. Så her ser dere en liten oversikt.
Det er Justis- og beredskapsdepartementet øverst da, som har et spesielt samordningsansvar på sentralt nivå når det gjelder norsk beredskap. Og det samme ansvaret har man jo et hakk under på etatsnivå, der er det DSB som har det samme samordningsansvaret. Og på regionalt nivå så er det statsforvalteren, og så har du kommunene på lokalt nivå. Og det med samordning så innebærer jo det å ha en oversikt og se dette med beredskap i sammenheng. Men i tillegg til dette så har jo hver sektor sitt ansvar for å håndtere og forebygge krise på alle disse nivåene som vi ser på foilen her. Og når vi snakker om kulturminne, så er det jo Klima- og Miljødepartementet øverst som har ansvar i forhold til beredskap for ja, nasjonale kulturminne. Men så skal man jo da ha beredskapen gjennom alle forvaltningsnivåene. Og hvem er det som sitter med kunnskapen på norske kulturminne? Den er jo spredd, ja, som dere ser, fra Riksantikvaren, gjennom fylkeskommunen, kulturarvsavdelinger. Alle kommunene sitter med verdifull kunnskap og erfaring og forståelse rundt egen lokal kulturarv. Og så har du alle frivillige lag og foreninger som gjør et superflott arbeid og sitter med masse kompetanse. Så det er ganske spredt. Og så ser man jo da allerede nå behovet for å samhandle og det å snakke sammen og oppdatere hverandre på kunnskapen når det gjelder beredskap og kulturminner da. For dette er jo ikke aktører som vanligvis kanskje jobber så veldig mye sammen, fordi at det er jo både kulturminner og beredskap. Det, ja, så det er behov for å snakke mer sammen. Men så vil jeg også gjøre en liten øvelse og si når da faktisk en hendelse skjer og inntreffer, hvem er det som agerer da? Og da har man jo enda flere aktører faktisk som er inne og gjør selve jobben. Og da viser man jo dette bildet at det er viktig at alle har den samme forståelsen i forhold til hva som er viktig, hva som er våre viktigste kulturminner. Og hvordan skal det gjøres? Når vi nå skal gå videre og snakke litt om norsk kulturarv og beredskap, så må vi komme innom hva er det vi legger i kulturarvsbegrepet. Det er jo, det kan være fysiske objekter, det kan være bygninger, kulturlandskap, men det kan også være tradisjonsbærere i form av språk og musikk. Men når vi snakker om beredskap nå, så forholder jeg meg da til bygde kulturminne. Og her ser dere eksempler fra de tre norske kommunene som er med i samarbeidsprosjektet for kommunal beredskap for kulturminne som vi driver. Det er Trondheim, Lillesand og Kristiansand. Så da er jeg litt inn på hva vi har gjort på innenfor vår egne landegrense når det gjelder beredskap og forebygging. Her ser dere eksempler fra en verdibergingsplan. Dette er et arbeid som ble påstartet av Oslo Brann og Redning, men NICU har vært inne sammen med Bergen Brannvesen og KA for å jobbe frem verdibergingsplaner. Og det vi mener er viktig da, det er jo det at vi har at vi samhandler, og at vi systematisk jobber med det å ha den oppdaterte kunnskapen på tvers av, som dere så, forvaltningsnivåene, og hvem er det som faktisk agerer ved en hendelse. Så vi har jobbet mye med prioritering, det mener vi er viktig, og det å samhandle på tvers. Så vi har gjort mange arbeidsmøter og workshops for å heve denne kompetansen som vi har likt nivå og forståelse når det gjelder kulturminnene våre. I tillegg så har vi en beredskapstelefon. Den ble opprettet i år, og der er det to konservatorer som besvarer telefonen gjennom hele døgnet og gir råd og veiledning for de som måtte trenge det når det gjelder kulturminner med en vernestatus. Nå har jeg vært igjennom noe av hva NICU har gjort for å øke beredskapen på kulturminner. Det er merket her i rødt. Så ser dere at det vi har gjort er veldig bygningskonsentrert. Og hvordan kan man beskytte egen kulturarv og øke beredskapen? Her mener jeg at vi trenger overordnet prioriteringer. Ikke bare enkeltbygg, men vi er nødt til å se det her i en større sammenheng. Det er nødt til å være politisk forankrede planer. Det både gjelder politisk forståelse for at dette er viktig, men også ressurser til å jobbe med det over lengre tid. Vi trenger avklarte ansvarsområder. Og det blir tydelig når man er på kommunalt nivå, kanskje spesielt at det er vanskelig å vite hvor grensene går og hva man selv er ansvarlig for å gjøre i forhold til eierskap.
Så det är viktigt att jobba mer med. Och så må detta övas på för att det ska bli planer som inte bara är där, men som brukas och förvaltas och är levande. I tillägg så menar vi att en faggrupp med kulturminne och beredskap som fokus, det är viktigt att få på plats ska man snacka om en ökad beredskap för norska kulturminne. Så vi har ju gjort mycket och det kan se ut som vi är gott förberett, men jag menar att det är fremdeles stora mangler i Norge när det gäller beredskap för kulturminne. Riksarkivaren ska ha fokus på detta framöver och NICU ser fram till att delta med det vi kan för att bistå i förhåll till den kompetensen och erfaringen vi nu har upparbetat oss. Och som ni ser på bilden här, det kan se ut som att man är gott förberedd, men det handlar om god kommunikation och det handlar om att öva och göra detta levande och jobbas med över lång tid, bruka de resurserna som finns. Så tusen tack för mig. Tusen tack Nina. Ja, då är vi färdiga med två inlägg och jag vill minna dere lite om den där Q&A-funktionen. Är det någon som har spørsmål eller kommentarer till Nina eller till Josefine så är det bara att mata den feeden med dig. Men vi ska fortsätta. Nu är det Torgrim Sneve Guttormsen som är avdelningsleder, arkeolog och forskare i NICU. Och Torgrim har varit i flera år varit upptatt av konfliktfull kulturarv. Och hvis en definerer kulturarven eller kulturarvforvaltningen menneskesentrert, så ser en jo raskt at kulturarven er aldri neutral. Han har gjort arbeid i regjeringskvartalet med å kartlegge minnespor etter terrorhandlingen 22. juli 2011. Og arbeidet med minnespora har foregått i perioden 2019-2022, og er en del av NICUs deltagelse som rådgiver i Team Urbis, som ledes av Nordic Office of Architecture, og har fått i oppgave av Statsbygg å lage nytt regjeringskvartal i Oslo. Og i innlegget hans så vil han vise hvordan utfordringen å ta med seg minnet etter dette traumet, hvordan en kan ta med disse minnene inn i et konkret byplanarbeid. Og han har kalt innlegget sitt terrorisme og konfliktfullt kulturarv, refleksjoner fra minnearbeidet i regjeringskvartalet. Vær så god, Torgrim. Tusen takk, Kristin, og god morgen alle sammen. Jeg tror jeg må bare gjøres sånn. Der er vi på min slide. Jeg skal fortsette der Nina slapp om ekstreme hendelser, som ble brukt som et begrep. Men i denne sammenheng så er det da arbeidet med kartlegging av spor etter terrorhandlingen 22. juli 2011. Vi har analysert dette på to ulike nivåer. Det ene er å kartlegge regjeringskvartalet som helhet ut fra den hendelsen, som er en slags overordnet studie. Og det andre delen av det var å gå mer direkte inn i første etasjen på høyblokka, som dere ser på bildet, og se hva slags spor som er der. I den siste delen av det arbeidet så har da Thomas Ragasson fra konserveringsavdelingen og Sveinung Krokan Berg fra kulturarv- og samfunnsavdelingen også vært med. Så vi har vært tre stykker til slutt. I tillegg til å fysisk kartlegge stedet, så har vi hatt samtale med nøkkelpersoner som har opplevd hendelsen den gangen, men så også som har vært med i arbeidet i ettertiden. Vi har gått inn i referanseprosjekter, det vil si andre lignende steder, og sett hvordan de har håndtert der som minnesteder etter krig og terrorisme. Og vi har lest oss opp på denne litteraturen om terrorisme og kulturarv. Så dette er et forskningsfelt i skjæringspunktet mellom minnestudier og det som kalles da konfliktfull eller omstridt kulturarv og konfliktarkeologi. Jeg er arkeolog selv. Bakgrunn, og gjerne da den som kalles litt teoretisk arkeolog, og har da vært opptatt av nettopp dette med refleksjonen om hva spor er og hva det betyr for oss i denne sammenheng, disse relikte, fragmenterte sporene som man opplever som arkeolog, men også i denne sammenheng. Og ikke minst da dette begrepet om omstridt kulturarv, som jo handler om de litt vonde sidene ved forhistorien, eller historien generelt. Her ser dere da høyblokka fra to forskjellige vinklinger, og denne duken som har vært over, denne hvite duken, har blant annet vært et spørsmål om burde den bevares for ettertiden. Det kan man reflektere over.
På den ene siden, som vi har hørt både Josefine og Nine snakke om, så det jo da, det handler om et felt der av studier om beskyttelse av kulturarv under ødeleggelse, som følger terrorisme. Det altså når terrorisme en trussel mot kulturarven. I dette tilfellet snakker vi om i motsatt fall, når terrorisme kulturarv? Når det kulturarvsverdier å ta vare på? Åpner opp for andre typer refleksive, etiske og politiske problemstillinger, og ikke minst bevaringsideologiske problemstillinger som interessante. Hva gjør man når man skal ta vare på spor etter terrorisme? I regjeringskvartalet så det jo nå allerede kommet en del studier. Ofte så handler det om minneprosessene, hvilke aktører som har vært involvert, og hvordan det har foregått med de involverte. Vi har valgt da, på grunn av oppdrag vi har, et planperspektiv, og rett og slett konsentrere oss om dette planperspektivet, om hvilke verdier man har i området, både fra et minnefaglig ståsted, i en videre samling hvor man kan forme stedet. Og her ser dere en tabell over ulike terrorist-attack, eller angrep, i en tabell som viser litt referansegrunnlaget for det vi jobber med i regjeringskvartalet. Og også noen eksempler her. Her ser du Bologna, eksplosjonen av en togstasjon som skjedde i 1983. Og så har du Oklahoma City som et eksempel fra 1995. Og selvfølgelig Ground Zero i New York og Madrid-bomben av togstasjonen der, som også leder opp til da terrorhendelsen i Oslo som referansepunkt. Disse stedene, hvordan de har valgt å lage disse stedene som minnesteder, hvordan de har valgt å bruke de i en videre sammenheng, det interessant da i forhold til arbeidet som vi har gjort. Og arbeidet med terrorisme som kulturarv, vil si å ha et hovedfokus, dette har vært veldig viktig for oss, å ha hovedfokus på offrene til terrorisme. Det de uskyldige menneskene som mistet livet, og de pårørende som skal leve videre. Bildene av offrene som vist her er ikke fra 22. juli terrorhendelsen, men et innlegg i New York Times, og som viser oss terrorismens ansikter, de uskyldige menneskene, som, og historien til de uskyldige, som viktig å ha i fokus. Denne tematikken er altså trukket helt opp på et globalt nivå på Forente Nasjoner, har et eget fokus nettopp på dette, terrorisme og offrene. Vi har hatt dette som en grunnprinsipp når vi jobbet med denne problemstillingen, en etisk måte som krever at vi har en bevissthet i måten vi håndterer dette materialet. Og vi har også valgt å fokusere på selve kartleggingen av det som skal gjøres, og kunne være gode rådgiver inn mot hvordan denne typen spor kan brukes videre. Ofte når man tenker på minnesteder og monumenter, så det noe positivt kanskje, som slottet eller vikingskip eller sånne ting. Hva med historien som vonde og vanskelige minner, som viser destruksjon og ødeleggelse? Du kan si når man ser høyblokka her, så fra et kulturhistorisk ståsted, historien om den når den ble oppført, kan man kalle et smykke. I motsatt fall så minnesporene til terrorhandlingen et sår. Så det å skille mellom kulturminnet som et smykke og da minnesporet som et sår jo viktig for å på en måte se at det to forskjellige måter å minnes dette på. Og da har vi da spurt spørsmålet om hendelser som etterlatte sår har noen plass i våre forestillinger om hva som viktig å bevare. Det handler om da splintret treverk, knust glass, ødelagte bygningsdeler, bombehull, spor som man kanskje ikke ser som verdi i en annen sammenheng, men her får det en spesiell betydning. Så overordnede spørsmålene for oss har vært da, hva bør tas vare på? Hva bør erstattes av noe nytt? Skal man bevare alt av disse sporene? Eller kun de viktige symbolverdiene? Her det mange meninger, og det har vært mange meninger underveis i dette prosjektet, i tillegg til, og det mulig å bevare alle disse sporene om man ønsker det? Og neste spørsmål, hvor stor plass skal et minnelandskap kunne ha i bybildet? Hvilke funksjoner skal det nye regjeringskvartalet ha, som et multifunksjonelt rom? Det har også vært viktig for oss å få grunnlagsmaterialet til å gjøre det.
Så bakgrunnen for å kartlegge, det har vært selvfølgelig hvordan minnesporene kan inngå en fremtidig bruk av området, og være gjenstand for et godt beslutningsgrunnlag, og gi en felles forståelse for de verdiene som tilgjengelige. Men også at det et kildegrunnlag som kan brukes fremover i formidling og i forskning i ettertid. Det var hovedbegrunnelsen for å gå inn det. Så nå går jeg litt over på fremgangsmåten, på den overordnede måten vi har kartlagt på. Og vi har valgt to tilnærminger her. Det ene det som kan kalles en slags ground zero perspektiv, som da ut fra et sentrum-periferi-perspektiv, der bomben smalt, og det trykket som ble skapt som følge av det, hvilke spor det da som har verdi som man kan bruke i ettertid, basert på denne terrorhendelsen. Så vi har da befart området og sett i detalj hvilke elementer som kan være aktuelle. Selvfølgelig dette bombehullet som dere ser her, jo sentralt i en sånn forståelse, men også Østre Paviljong ved siden av, som stod da nærmest bombebilen, det også stor diskusjon om hvordan det kan inngå i en bevaringstenkning i fremtiden. Det andre perspektivet det såkalt virkningshistorisk perspektiv. Alt det som kom til i etterkant av bombehendelsen har også en verdi. For eksempel dette VG-montret som dere ser øverst, som sto, selv om bomben smalt, så sto det, men glasset var knust, og avisen står da fremdeles fra den dagen. Dette vil man da bevare, var en kunstner som tok initiativ til det, og har nå blitt en del av altså minneobjektene fra terrorhensyn, selv om det var i etterkant. Også dette midlertidige minnemonumentet som dere ser, plankegjæret for å dekke til området, alle disse tingene, da virkningshistorien av selve hendelsen, som også har vi tatt med når vi da skal vurdere hvilke spor som kan være viktige. Vår konklusjon på den første delen da, da at vi har da registrert at det finnes tre hovedtyper av minnespor. Det de midlertidige sporene, sånn som den hvite duken på høyblokka, de midlertidige plankegjærer og andre ting som nå man ikke ser lenger, men som kan ha en verdi. Og det andre de varige sporene som blir stående eller som blir flyttet. Et varig spor og det største symboliske kanskje objektet jo høyblokken i seg selv. Og du har VG-montret, og du har andre typer elementer som fortsatt står der og skal stå der. For eksempel skulpturer som skal på plass igjen. Og så har du disse digitale minnesporene. De har gjort masse nyhetsoppslag og videoovervåkingskamera som vi ser her, brukt i 22. julisenterets utstilling, og så videre. Så disse er også viktige ting som kreves en spesiell oppmerksomhet. Og disse tre typer minnesporene har da forskjellige utfordringer når det gjelder bevaring. De midlertidige minnesporene kan bevares fysisk eller dokumenteres og bevares digitalt. Og de varige kan bli stående eller de kan flyttes. Og det samme gjelder da de digitale som krever en langsiktig arkivløsning som ivaretar og samler den typen minner fra terroren 22. juli. Og her det 22. julisenteret da med den nye direktøren, som Lena Fare og hennes team, som har en stor jobb og gjør en viktig jobb fremover, hvordan de skal ta fatt i dette. Når vi går over til den andre problemstillingen, som hvilken funksjon eller hvilken rolle skal da disse minnene ha i et byrom, så har vi valgt å bruke referanseprosjektet som et utgangspunkt. Her ser dere et bilde av Oklahoma City Memorial, veldig tydelig hvordan de har brukt mange forskjellige typer minnekonsepter på ett sted. Det minst 8-9 typer konsepter som er brukt for å illustrere bombingen, hele denne tomten da, som ble bombet, og som nå har blitt gjenstand som en minnelandskap. Riksdagsbygningen i Berlin er også et godt eksempel, hvordan denne funksjonen mellom et historisk minne under krigen også har blitt et politisk sentrum i dag, som er åpen for folk til å kunne ferdes. Så disse elementene har vi brukt mer konkret når vi har skrevet om de ulike elementene. Her ser vi noen tre eksempler fra det vi har skrevet om. Dette gapende hullet i, der bomben var kan sammenlignes med Ground Zero og betydningen av dette over og under bakkenivået som et konsept. Det samme ser vi da i Holocaust-monumentet i Berlin. Over og under perspektivet. Over så har du minnene, under er det historien, så historie og minne speiler hverandre i dette stedet.
Og det samme gjelder dette ruinpreget som man ser på i Hiroshima, når man ser dette som et minnested. Og her har du Østre paviljong som speiler veldig mye av den tematikken. Og til slutt et eksempel her da på riksdagsbygningen, og hvordan da denne funksjonen av å være et sted for både minne og bruk da som politisk senter. Og ikke minst der bomben gikk inn i Pentagon-bygningen, kan man bruke visuelle effekter og andre ting som også kan ha en relevans her i regjeringskvartalet. Så disse tingene har vi da diskutert, samtidig som vi har tatt inn samtalene fra hver enkelt, og de har lagt vekt på tre ting. Jeg skal si det veldig kort, for jeg har ikke så veldig mye tid, men tre ting de har lagt vekt på er denne autentisiteten. Denne bygningens ruinpreg, som Østre paviljong betyr, som har, er viktig som tidsvitner, og de ønsker at det skal være til stede fremdeles når man bygger et nytt kvartal. Og det andre er det som kalles sakraliseringen av terrorens minner. Vi ønsker ikke at gjerningsmannen skal få den store plassen på bekostning av offrene. Og her er det mange minnemotstandere som mener at det har fått for stor plass, og at det vekker vonde minner, ubehag og angst, og hele tiden ha dette. Og så er det denne nødvendigheten av ubehagets rom og steder. Trenger vi et sted hvor man skal oppleve ubehag i en beskyttet verden som vi lever i? En boble som slo sprekker i 2011. Trenger vi å se terroren tydeligere i bybildet også i ettertid som noe viktig for oss alle sammen? Så helt til slutt, trekke det litt lenger opp. James Young har skrevet en bok som heter Stages of Memory. Og det å undersøke dette feltet som noe som strekker seg over tid, for det er prosesser, det er aktiv endring. Det er en helt annen minnesituasjon den gangen man hadde til Rosehavet, frem til i dag, når man har da et nytt 22. julesenter, og man har minnemarkeringer både på 10- og 20-årsmarkeringer. Denne dimensjonen over tid er det viktig å ha i tanken om man skal studere dette i fremtiden, og også tilrettelegge denne kartleggingen, disse sporene, inn i en fremtidig kontekst. Løser man det enda litt høyere, så har jo denne tematikken, Stage of Memory, noe har å gjøre med omstridt kulturarv som helhet. Man kan trekke linjene fra krigstiden, for eksempel denne nazibautaen på Stiklestad. Det store spørsmålet er, skal den graves opp? Skal den brukes i dag eller ikke? Og så har man et annet eksempel, er jo da vietnamesiske båtflyktningens monument som står på Norsk Maritim Museum. Det er stor debatt rundt dette, om det har sin plass der. Ambassaden, vietnamesiske ambassaden er i tvil om den skal være der, mens de som har opplevd Vietnamkrigen mener den skal være fortsatt postkonflikt. Og så har du da 22. juni-hendelsen, som også ligger i en linje ut fra dette, hvor omstridt kulturarv er en tematikk som griper om og viser når er man klar for å diskutere ulike ting rundt omstridt kulturarv, til hvilken tid og til hvilke formål. Dette forskningsfeltet er aktivt. Det handler ikke bare om selve terror, men det handler om den tematikken omstridt kulturarv som helhet. Så der slutter jeg og sier takk. Tusen takk, Torgrim. Det drysser litt inn spørsmål i Q&A-funksjonen. Det er vi glad for. Da har vi noe å ta utgangspunkt i etterpå. Vi skal fortsette, men flytte oss litt. Vi skal nå til den samiske kulturarven. Og det er Jukka Nysønnen. Han er historiker og forsker i NIKU, og må vi si opprinnelig finsk. Det skal dere straks skjønne, faktisk. Jukka har i mange år forsket på samisk historie, og nå arbeider han med samisk kulturarv og forvaltning av denne kulturarven. Og i dag har han lyst til å se nærmere på hvordan denne kulturarven blir brukt, og må vi si misbrukt i turistindustrien i dag, og han vil fokusere på Finland, der samisk kulturarv lenge har vært brukt som en vare, må man si, i turistindustrien. Og hva mener samene selv om hvordan den blir brukt? Og hvordan passer denne bruken inn i det større bildet av hvordan den samiske minoriteten får plass i finsk samfunn? Jukka vil holde foredraget sitt på engelsk, men ta gjerne spørsmål på norsk. Og innlegget sitt har han kalt Misuse of Sami Cultural Heritage in Tourism Industry in Finland. Vær så god, Jukka. Thank you, Kristin. I don't see my slides, but I'll start
talking in any case. There. Okay. This presentation is an extended version of my contribution to the Kamdu Norden exhibition on Sami imagery in tourist marketing at Nordiska Museet. In this presentation, I shall examine the Sami critique of how their cultural heritage is used in the tourist industry in Finland. And Finland has been chosen a case since in recent years there has been an increase in the number of tourists in Lapland, and the Sami administrative center Inari has suffered from over-tourism. In addition, the Sami have criticized ways in which the tourism industry has commodified both the culture and land, constructing stereotypical and distorted image of the Sami that economically benefits only non-Sami tourism companies. And this critique has continued from the 1970s onwards, but recently questions of consent of your usage and the ownership of Sami cultural markers and emblems have been raised more actively. So this good case is a good match with the recent critique in tourism research, where the industry has been seen as a colonial site, portraying indigenous minorities using destructive imagery, revealing the centuries-long tradition of oppression and misrepresentation. It is also typical that the industry is silent on the consequences of Finnish and Nordic Sami policies, loss of rights and languages, and a weakening of the possibilities of sustaining the traditional means of living. At worst, tourists also leave Lapland unaware of the Sami political mobilization and the versatile modernity of the Sami communities. This is said bearing in mind that the industry employs Sami as well and is used as a forum for emphasizing the ethnic difference, often through traditionality. And that said, I shall now examine what the Sami have identified as forms of misuse of their cultural heritage. First is cultural identity theft, which means somebody impersonates representative of another group of people utilizing knowledge and or a symbol identifying another group of people. One example of this is a travel industry representative posing as a Sami without any actual connection with the Sami community and or without the consent of the Sami community. When it comes to use of cultural heritage, many times these kinds of uses were added with mock shamanistic acts. Cultural appropriation is a critique term, but in this context, it signifies practices of exploiting elements of another culture without the consent of the owners of that culture and without understanding the cultural significance of the exploited cultural elements. Examples include use of the drum, Sami dress, and souvenirs, including Sami dolls, shaman drums, and reindeer skin artifacts. Invented traditions include one of the most offensive examples, a product known as Lapland baptism, an initiation ceremony invented purely for touristic purposes with no foundation in Sami culture. The setting and the props used in these ceremonies reproduce persistent stereotypes of the Sami as wild, uncivilized, dirty, primitive, mystic, and tainted. Other examples include imported handicrafts from low-cost countries, fictional stories fabricated for tourism, yoik imitations, and associating the Sami culture with fairy tale characters such as Santa Claus, pictured there. Borrowed traditions
armies appropriated from another culture. These have included dog sledding, which is at worst a great nuisance for reindeer herding, and igloos used for inspecting the aurora borealis. Also, the Sami have been identifying several means of misrepresentation, including the use of stereotypes, which are fixed, one-sided, generalized, and simplified, often negative images and beliefs of the assumed qualities of a group of people. My own study showed the persistent dominant use of the stereotypical image of a reindeer herder wearing a kakti, traditional Sami dress, in tourism marketing. This form of objectification couples the Sami to the idea of traditionality, encouraging the conception of a static culture frozen in tradition. Exoticization signifies othering by presenting the Sami as foreign, fascinating, and romanticized as something different from us, and therefore a deviation from the normal. One finds representations of the mythical, even magical Sami in the tourism industry. And primitivization emphasizes the image of an indigenous people following the lifestyle of the past. And this image is one of an authentic people, untainted by civilization. The Sami have reacted to the consequences of tourism and tourism marketing from 1970s onwards. And quite recently, there have been several ethical guidelines for Sami tourism, one published by the Sami Parliament in 2018. And according to sociologist Vesa Puuronen, this means that the Sami Parliament has entered negotiations regarding the limits of cultural and corporate colonialism. That is, who can exploit whose culture and how. These guidelines call for responsibility, culturally sustainable tourism development and trust, self-determination, Sami inclusion in tourism businesses, and the preferred use of Sami cultural expertise. They also cover issues dealing with the everyday consequences of over-tourism in Inari. Tourists intruding into the private sphere, homes and yards of the Sami, photographing the Sami and their costumes on ceremonial occasions. There are numerous examples of tourists photographing baptisms or even funeral processions. These guidelines stress that the cultural integrity of the Sami, the sanctity of their homes and their reindeer and their reindeer pastures must be guaranteed. In way of conclusion, from a Sami point of view, tourism has been embraced, tolerated, denied, and denigrated as colonialism. It has been lumped together with extractive industries which encroached on pastures and suffered as uncontrolled traffic in the train has harmed reindeer cows and newborn calves in the calving time. Decades-long work on to protest and inform and the establishment of their own markets for tourists has resulted in an increase of awareness among tourists. And one consequence of this has been a decline in the trade of handicraft products, as tourists have been cautious of purchasing them for fear of cultural appropriation. Protests against the denigration of sites of great spiritual and cultural heritage value have successfully excluded some important heritage sites from touristic activities, such as the
island of Ukonsaari in Lake Inari, where some tourist entrepreneurs no longer land. Many non-Sami entrepreneurs try to direct their customers to Sami tourism entrepreneurs if asked for information on Sami culture. The misuse has not entirely vanished. Attitudes towards ethical tourism guidelines vary. Some take them seriously, some as recommendations. Some companies are not aware of them or do not see them as relevant to their businesses. Ignorance is highest and the demand for suspicious attractions sustained by the international pop-up tourist operations. In addition, there are some contextual factors for the slow pace of change. Firstly, the Sami face numerous powerful interests and discourses, including those of employment and the local economy. Lapland municipalities value tourism highly as one means of living that diversifies the municipality economy. So Sami complaints are not always met with an understanding. As the Finnish North is less subsidized than the Norwegian North, there is a real economic imperative which justifies the commodification of Sami culture. This economic framing makes it possible to present Sami culture as a marketing asset and to present this commodification to be in as being in everybody's interest. Secondly, the Sami community has developed vigilance towards all kinds of use and misuse of their culture. And this increased seriousness in the Sami critique is a factor difficult to deal in the Finnish context. Trying to embrace a new and foreign self-image, that of a colonizer, no longer a benefactor. And this means that Sami criticism is many times not taken seriously, but denied as being unnecessary, untrue, and too far-fetched. This, if anything, overlooks the emphasis laid upon the matter by the Sami. Thank you for your interest. And here are some of my sources that I used. Tusen takk, Jukka. Jeg måtte bytte litt maskin her for å få med meg spørsmålsrunden, og her er det mange som har stilt spørsmål, og jeg ser at det er Torgrim og Nina som har trigget flest, så dere får bare gjøre dere klar, men jeg skal begynne litt med deg, Jukka, hvis du stepper litt nærmere meg igjen. Nå har du jo kommet innenfor sånt. Da tenker jeg at du er synlig. Ja. Jeg lurer litt på, nå har du dvelt ved de finske forholdene, det er jo ikke så vanskelig, vi trenger ikke så mye fantasi for å kjenne oss igjen fra norsk side, og du har jo selv nå bodd i, er det 20 år i Tromsø eller noe sånt, så kunne du prøve å gjøre en litt sånn subjektiv ad hoc sammenligning med Finland og Norge, er det like smått stell i Norge som det er i Finland? Nå er det sånn at jeg gjorde i går 5 minutters feltarbeidsøkt i Tromsø sentrum, som er full av disse turistbutikkene. Og jeg oppdaget ganske raskt at Norge, der finnes krok, men altså, der finnes en sånn liten hjørne i hver butikk der man selger samiske produkter. Men altså, de er ikke så grove. Og ikke så, det finnes noe hensyn til opphav og at de er genuine samiske produkter.
Og der finnes trommer og altså, dukker og denne slags. De er ikke til salgs i de butikkene som jeg faktisk har besøkt. Så jeg skulle mene at der finnes en forskjell i sensitivitet i bruken. Ja, det er jo godt. Og så tenkte jeg når jeg satt og hørte på det, dette minner jo litt om en sånn generell tendens til disnifisering av kulturer overalt. Altså nå har vi den kulturkonflikt og kolonialisme bakgrunnen for det samiske, men disnifisering skjever overalt. Det er en fenomen. Altså det er kanskje mest synlig som det var egentlig mest, om jeg går tilbake nå til min fantastisk langt feltarbeidsøkst i går, det gjelder mer egentlig det norske kulturarv. Det er liksom gjerne, der finnes en sånn liten nisse av produkter som går på som søte og søte produkter og så videre. Det var mer synlig egentlig der, men altså definitivt det er også en aspekt her. Men igjen, det er også, det må nå også huskes at det er, der finnes en økende sensitivitet om dette også på finsk side. Super, du har fått et spørsmål her fra en som heter Josse til Jukka. Finnes det effektive virkemidler mot denne appropriasjonen av samisk kulturarv, økonomiske eller juridiske? Som sagt, altså disse etiske retningslinjerne, de har litt sånn varierende effekt. Og på finsk side det er også noen varemerker som besitter samiske handikraftprodukter. Og der også der finns en hel ny genre av forskning som ser på dette, og de er også problematisert i det siste. De ikke alltid funker til som hensiktsmessig i bevaring av samisk kulturarv, og de har nu sånne eksklusive mekanismer i seg. Men jeg kommer i farta ikke på noe. Sannsynligvis ikke noe juridisk, bortsett fra dette varemerket besyttelse. Tusen takk. Mye å tenke på, og så går vi videre. Og jeg tror jeg skal begynne på toppen av feeden, og det gjelder deg, tror jeg, Nina. Jeg tror kanskje Nina og Torgrim kan komme fram sammen, for dere overlapper litt her, tror jeg. Det er Marie-Louise Lorentzen, Universitetet i Bergen, som sier til Nina: hva tenker du om seneste hendelse med hærverk av kulturarv i Oslo, at miljøaktivister både ødelegger felles kulturarv, konflikt, natur og kultur, og faktisk eskalerer behovet for kjemikalier til rensing av dette hærverket? Gjelder for så vidt også tagging og så videre. Tusen takk for et veldig interessant spørsmål, å gjøre denne koblingen med hærverk og ekstremhendelse. Som malerikonservator så tenker jeg jo at altså økt bruk av kjemikalier, det er jo ikke bra, men jeg tenker jeg vil også det der med å gjøre noen koblinger da til at hendelsen, igjen da, så blir jo kulturarv et mål. Og de som aktører som utfører dette hærverket, de vet jo at det her vekker følelser. Og at det er mange som bryr seg om akkurat de, vil jeg tro, nøye utvalgte objektene da. Så, men selve skadene, der viser det jo at museumsinstitusjonene nettopp har en god egenberedskap, fordi at de har jo folk som står parat, som vet hva de skal gjøre. De har jo museumsansatte som også, i hvert fall i noen tilfeller, pågriper aktørene. Så jeg tenker at det var et veldig interessant eksempel, fordi at det også viser denne beredskapen som er på plass. Og tenk om vi hadde hatt det også utenfor museumsinstitusjonene. Ja, det var et tankevekkende eksempel og superrelevant selvfølgelig.
Vi har et spørsmål til her. Det også til deg, Nina. Hvordan mener du den regionale kulturminneforvaltningen, fylkeskommunene, i Norge kan jobbe med beredskap for kulturminner? Det var jo ikke noe lite spørsmål, da, men du tar det. Det tar jeg. Og det henger selvfølgelig sammen med altså forvaltningsnivåene som vi var inne på, at alt henger jo egentlig sammen, men veldig fint spørsmål. Og jeg tenker jo det at å gjøre den koblingen til altså mellom statsforvalteren og kulturminneenhet eller seksjonene da, innenfor fylkeskommunen, den, så vidt jeg vet, er det ikke sterke koblinger og i hvert fall ikke alle steder. Og jeg tenker at det er et punkt som bør jobbes mer med. Men igjen så etterlyser vi jo, det er et behov for en faggruppe som jobber overordnet, og da vil man jo kunne gi råd og veiledning til hvordan å rigge seg også på regionalt nivå. Da. Men akkurat den koblingen mellom statsforvalteren og kulturminneseksjonen i fylkeskommunen, den tenker jeg er ganske viktig å gjøre. Og da kan man jo også gjøre øvelser, altså skrivebordsøvelser nødvendigvis, eller det er jo veldig effektivt. Og da involvere kulturminner i større grad enn det er gjort i dag, så kommer man veldig langt på vei. Jeg tenker litt, det er flere av oss rundt omkring nå som leverer høringsinnspill til Riksantikvarens overordnede bevaringsstrategi. Og der er det tenkt en del sånn gjennomgripende komponenter som man skal ta hensyn til. Og så vidt jeg husker er ikke beredskap en av de. Og det burde det kanskje være, for det handler jo om preventiv bevaring, ikke sant? Ja. Jeg går videre, skal vi se. Det er Fredrik som spør. Har man nå fått rutiner for å samle inn dokumentasjon etter hendelser som 22. juli? Det er kanskje Torgrim han spør da. I stedet for å bare fjerne alle spor. Jeg husker jeg var i Nasjonalbiblioteket da dette skjedde, og da hadde vi jo dialog med Riksarkivet, og de tok jo vare på alle disse minnebrevene som ble lagt ut foran domkirken, og Nasjonalbiblioteket gjorde jo sånne skjerm, altså nettdumper, alt som foregikk på nett i den der perioden, så dokumentasjonen ble tatt vare på de to institusjonene. Men det store bildet kan du sikkert kommentere mer på. Ja, det er et veldig interessant spørsmål det, fordi generelt kan jeg vel si at det har vel vært en gradvis oppvåkningsprosess, eller en ny problemstilling i Norge, og hva gjør man i slike tilfeller? Og de ulike institusjonene, som du sier, har håndtert det på sin måte. Hvordan bevarer du et blomsterhav med postkort, blomster, all jorden har jeg hørt har blitt tatt vare på. Og nå har de også laget jerneroser som skal symbolisere dette her. Så de ulike konseptene eller ulike stedene har på en måte, og institusjonen har sin tilnærmingsmåte. For vår del så har det vært en utfordring i prosjektet å finne opp en metode for dette, for de spurte oss direkte hvordan vil dere kartlegge, hva slags tabeller bruker dere og så videre. Så vi har utviklet det underveis i prosjektet og finne ut hvordan man kartlegger disse sporene og så i hvert fall ha det som et grunnlag for å jobbe videre med det. Så, og ikke minst at 22. julesenteret med Lena Fare da, som direktør der har jo denne utfordringen nå i fanget. Hvordan bygge da et nytt senter eller et museum som man aldri har gjort før på samme måte. Og hvilke objekter, hvilke ting, hvilke altså digitale minner og så videre skal være en del. Dette, hvordan skal de kartlegge og registrere dette her for fremtiden. Så det er en stor, stor oppgave. Ja, jeg tenkte også på at du som forsker da, som har fått dette superviktige og interessante oppdraget, du må jo ha lært noe. Altså, her må det ha vært bygd kunnskap underveis. Dette er jo den største enkelthendelsen som aktualiserer denne problemstillingen. Kan du si noe om hva du føler du har lært som, ja, på vegne av oss alle, da, som du kan ta med videre? Ja, det har vært en enorm bratt læringskurve, men interessant. Man tar jo med seg den kunnskapen man har som bakgrunn. Da. Men det jeg kan si som har vært en positiv ting, det er sjelden vært slik at minnefaglig ekspertise har blitt trukket så aktivt inn i planlegging som dette prosjektet. Vi har sittet sammen med arkitektene, kommet med løsninger,
Og de løsningene som man ender på, det faktisk et produkt av hvor vi har vært med og formet det da. Og det andre har jo vært kanskje at jeg har fått mulighet til å forme et konseptuelt altså et konseptuelt en fremgangsmåte som vi kan bruke andre steder, så dette en direkte anvendbart i andre sammenhenger. Og så vil jeg også tillegge de gode diskusjonene vi har hatt om dette med kulturminneforvaltningen. Hva kulturminne og hva et minne? Her har du en stor diskusjon, hva skal prioriteres først? Det kulturminne eller det disse sårene som skal ha en betydning? Og disse diskusjonene har vært veldig fruktbare for å få mer utvidet forståelse av hva kulturminnevern for noe. Da. Så det er mange, mange flere ting som vi har lært veldig mye av. Nei, jeg har masse spørsmål selv, men nå er det også mange andre som har spørsmål, så jeg skal gå videre. Og vi har et spørsmål her fra Barbro. Torgrim, vi har bevart i kulturminner som for eksempel okkupasjonsmakten etterlot seg, andre verdenskrigs malerier i brakker for eksempel. Hvordan kan man forholde seg til disse i dag? Kan de ha en verdi for bedre forståelse? Ja, jeg kjenner ikke til det helt spesifikt, men jeg tenker jo sånn at alle ting som har med en konfliktfull fortid å gjøre har en verdi så lenge det treffer noe i samtiden og treffer noe i ettertiden. Det kan være den symbolske verdien ved det. Det kan være fortellingene for de som står bak det. Hvordan de opplevde det, altså, som da har direkte for eksempel resonans til hva som skjer i verden i dag, om lignende situasjoner, for eksempel i Ukraina. Da. Så at det treffer vår samtid og tar vare på det, vil jeg tro også her da, har en viktig funksjon. Så den bakgrunnen for å diskutere bevaring og vern som vi har gjort i vårt prosjekt, har overføringsverdi til dette og diskutere i en større kontekst. Da. Ja, og det drysser inn her. Så er det en som reagerte på at du kalte slott og vikingskipa hyggelige kulturminne. Er ikke vikingskipa, er ikke de minner om dreping, plundring og ødelegging, står det her fra anonym. Ja, jeg sa jo ikke hyggelig, jeg sa positivt da. Fordi ofte så begynner man jo slottet med noe positivt, og kanskje vikingskipa, men jeg forstår spørsmålet. Ser man det i et historisk perspektiv, så var det jo ikke bare gode sider med vikinger. Og det kan også oppfattes som terror når du blir angripet av en horde med ville vikinger. Jeg vil si det passer godt inn i denne overordnede skjema jeg hadde om stages of memory. Enhver tid, du kan trekke det langt tilbake i historien og diskutere disse ulike stadier av minner. Men det vi har fokusert på er hvordan det resoneres i dagens samfunn. Så det kan være en tematikk, en utstilling. Og for eksempel, hvordan resonerer det til folk at man presenterer vikingene som terrorister? I så fall, det vil jo være en annen vinkling enn det man har gjort tidligere. Ja, og så har jeg en lang kommentar, og den går til deg, Nina. Men jeg har også et spørsmål til deg, Nina. Jeg lurer om jeg skal hoppe over de to, for jeg tror det er en til Torgrim her nederst. Ja, det er det. I hvor stor grad har overlevende og etterkommere påvirkning på beslutninger om hva som skal bevares av minnesporene i regjeringskvartalet? Og det er jo et kjempegodt spørsmål, jamfør alle kontroversene rundt Utøya og minnesmerkene der. Det er en av de store kritiske punktene var vel for dårlig involvering, så du må si litt om det også. Ja, det er et veldig godt spørsmål, og det er jo, jeg vil si at underveis i denne prosessen så har jo de pårørende og hatt en stor innflytelse i prosessen med diskusjonen om minnespor og i det hele tatt hvordan dette stedet skal se ut i fremtiden. Nå snakker jeg om regjeringskvartalet, for Utøya er en helt annen og stor kompleks problemstilling i seg selv. Men de har hatt mye å si, og de har vært med veldig aktivt og kom fremmet sine interesser, og de blir lyttet mye til, selvfølgelig. Men jeg vil også si at den prosessen som har skjedd, er kanskje et skifte. Før så lagde man minnesteder ut fra en slags arkitektkonkurranse. Ekspertene bestemmer. Men nå, i dette tilfellet, er man vittet til mer involvering, mer prosessorientert, hvor man tar inn altså andre stemmer enn bare ekspertene i måten det skal formes i fremtiden. Og det er jo viktig, det er jo brukerne i fremtiden også. Og det er denne større sensitiviteten som
vi sikkert etterspør da for den samiske kulturarven, og som du etterspurte, Jokka. Men nå skal jeg lese en litt lang kommentar her fra Marie-Louise Lorentzen fra Universitetet i Bergen, Nina. Og hun sier, vi kastet oss over Ukrainas rop etter nødhjelp helt i starten av kriget, og fikk til en meget rask transport av både kulturarv og humant hjelpemateriell til Lviv via Polen. I prosessen kom å inngå en universitetsdirektør, en museumsdirektør, en teaterdirektør, en sirkusdirektør, foruten konservatorer, transportører, fastighetsforvalter, selgere av brannslukkingsutstyr, med flere. Hjelpen kom godt fram, var helt i begynnelsen, skjedde helt i begynnelsen, og skapte viktige kontakter og en følelse hos alle parter at der fantes støtte, håp og faktisk var mulig, selv om det var som arbeidet motstrøms i begynnelsen. Dette ble omskrevet i presseaviser, radio og TV, slik at det ga videre viktige ringeffekter. Ja. Det ble i tillegg en god beredskapsøvelse for de involverte. Takk til alle som deltok. Har du en kommentar til det? Du er vel helt enig, kan jeg tenke deg, men du kan jo kommentere litt. Hurra, hurra, hurra. Det er jo bare et kjempegodt eksempel på hvordan det kan gjøres. Så, ja. Mm. Du sa jo det at ekstremhendelser eller noe sånn katastrofisk ofte utløser tenking om preventiv bevaring. For eksempel stavkirkebrandene på 90-tallet gjorde jo akkurat det. Og 22. juli er jo et sånt eksempel. Det skjedde jo mye på beredskapsfeltet etterpå. Men her har vi et spørsmål fra Hanne Winsolt i Stavanger. Det er vanskelig å tenke seg hva slags beredskap man kan stille opp i møte med krigføring som den Russland driver i Ukraina. Hva når de krigførende ikke bryr seg om FN-konvensjoner? Mye av det vi jobber med kan ikke flyttes på, og det å ødelegge kulturminner kan i seg selv være en krigsstrategi. Da hjelper oversikt og strategier lite. Har du synspunkter på det? Ja, altså du berører jo inn på noe som er vanskelig, fordi at det er jo nettopp det beredskap handler om, er jo vel å prøve å finne strategier for å håndtere det usikre, altså man vet jo ikke hva som kommer. Men jeg lurer på, jeg har ikke noen spesiell kommentar til det, men kanskje Josefine har det? Det var det jeg tenkte. Josefine, du har jo jobbet en hel del med flyttbar kulturarv, altså når kulturarven blir en vane, og du nevnte selv dette her med eksportredning. Men har du synspunkt etter, kan man beskytte stående kulturarv? Kunne man ha beskyttet Kristiansund da de ble bombet under 2. verdenskrig? Akkurat det siste tror jeg ikke jeg skal svare på, men det er et veldig godt poeng, fordi det er klart, det er jo sånn at når kulturarv blir et mål for ødeleggelse, så er det lite man kan gjøre nødvendigvis for å hindre det, og jeg tror ikke alltid at den retorikken som handler om å beskytte nødvendigvis er så hensiktsmessig, fordi at dette handler jo også om fortellinger om oss selv, og det kan også bli problematisk. Fordi for eksempel noen initiativ som har gått ut på en måte militær beskyttelse av kulturarv, kan være vanskelig i en situasjon der det står om menneskers liv og død. Så det er klart at det her går inn i noen sånne etiske problemstillinger også. Men ja, spørsmålstilleren spør hva kan man da gjøre, ikke sant? Når det er et mål. Og det er veldig mye man kan gjøre, selv om akkurat dette blir veldig vanskelig. Jeg tror en del ødeleggelse er umulig å unngå, og vi må på en måte bare innse at det vil skje. Men så har jo krigen på en måte et lengre løp etter at ødeleggelser er ferdig. Så jeg tenker at en ting vi ikke har snakket så mye om, men er også den formen for beredskap som Nina og jeg har snakket en del om, og som går på mellomstatlig nivå, der man også kan sørge for at man i hvert fall ikke blir en frihavn for plyndret materiale, eller ulovlig på en måte omsatt materiale, og der har nok de fredelige naboene, som vi har kalt det, også et litt sånn lengre lerret å bleke, rett og slett fordi at veldig mye som kommer i bevegelse i krig, vil jo ende opp hos såkalt fredelige naboer, og da er det noe med å være beredt til å også gjøre den jobben som handler om tilbakelevering til de samfunnene eller de communities som har fått frarøvet sine minner og sin kulturarv. Bare bli stående du, Josefine, fordi jeg tenkte på det når du snakket, fordi er det aldri legitimt å redde? Du sier at denne redningsretorikken, ting som blir fjernet, men det må da være legitimt å redde i noen situasjoner, men du har kanskje svart på det dette, at det utløser også et krav om tilbakeføring, kanskje?
Ja, og jeg tror, og jeg, man vet jo også, ikke sant? De som har vært involvert i dette vet jo at det selvfølgelig noen ganger kan man redde unna ting, og det gjelder, arkiver i Mali eller og så videre, sånn at det foregår jo hele tiden et arbeid som Nina også var inne på. Ofte så er jo det lokalt at det foregår, men vi må på en måte også bare være klar over at det er lengre historiske linjer som handler om dette redningsnarrativet som har vært, som rett og slett er en ren kolonial på en måte, ja, frarøving da, av andre samfunns kulturarv, og som, ja, som historisk sett har endt opp i museer uten at det noen gang på en måte har vært noe sånn særlig snakk om tilbakeleveringen. Nå er jo det en stor debatt, så dette er jo store, store spørsmål. Og så var det litt sånn øyeåpne for meg, og ikke at ikke jeg har tenkt det, men det er i hvert fall en veldig tydelig linje mellom det som blir målrettet ødelagt fordi det har en symbolverdi man ønsker å ødelegge, eller ramme noen i hjerterota rett og slett, og det som blir ødelagt på veien. Kristiansund var sikkert ikke et målrettet mål under 2. verdenskrig, men det ble noe ødelagt. Mens dette snartemosverdet som nazisten absolutt var ute etter, det ble altså reddet unna. Ja, to dårlige eksempler, kanskje. Men i sånt beredskapsarbeid, det kan hende at det er Nina som tar på dette, men tenk litt på det. Også for Ukrainas del, for det kan jo hende at det er lurt å identifisere den kulturarven som vil være naturlig å rette målrettet angrep på, i forhold til all den som kommer til å ryke fordi det er et bombenedslag. Men det er jo, og det er det kanskje også nå i Ukraina, da. Det er jo tung symbolverdi knyttet til en del av disse kulturarvstedene i Ukraina. Og det, sånne finnes det kanskje i Norge også, men ikke helt uavhengig av hvem aggressoren er, selvfølgelig. Ja, absolutt. Og det er jo noe med at den kompetansen finnes jo ofte lokalt eller nasjonalt på hvilke kulturarvsteder eller kulturminner det er som er særlig utsatt eller som er, har en særlig verdi. Og så er jo museumsfolk sånn at de er veldig flinke ofte og gjør en helt enorm jobb for å pakke ned og beskytte og så videre. Og så er det det internasjonale rammeverket. Jeg vet ikke om du tenkte på det nå, men Blue Shield var jo en sånn idé, ikke sant? Om at man skulle gi et særlig symbol til spesielt viktige kulturarvsteder, og så skulle det fungere sånn som med Røde Kors, at da skulle det på en måte signalisere til de krigførende partene at dette skal ikke være et bombemål, dette er beskyttet under internasjonal lov. Dessverre, i en konflikt der kulturminner er mål for krigshandling, så kan vi jo tenke oss at Blue Shield nesten fungerer som en veiviser for aggresjon, og ikke som en beskyttelse. Tusen takk, Josefine. Jeg har en siste kommentar fra Barbro som jeg tror ikke trenger svar, men det er en viktig kommentar, for i sånne situasjoner der kulturarven ryker, det går ikke an, så sier Barbro, da er jo dokumentasjon i forkant viktig, og det vil Nina kanskje kommentere på. Ja, veldig, veldig kort. Men det er jo det vi også jobber med når vi ser på innenfor altså en bygning, og ser på hvilke muligheter har vi for å være godt forberedt på det vi ikke ønsker skal skje, så er det jo nettopp det at hva om du har, altså det er en brand i et bygg, du har bygningsintegrert kunst som ikke er mulig å hverken demontere eller ta med seg ut, for eksempel, da er det jo nettopp det som er det vi kan gjøre, er jo å dokumentere dette godt i forkant, og det gjelder jo selvfølgelig når man skalerer det opp og tenker på hvilke prioriterte bygninger er det som vi har på en liste. Og da vil jo nettopp det være viktig. Så det er et godt poeng Barbro har, så jeg ville bare si det. Og jeg tenkte, når du sier dette her, Barbro, det aller sterkeste eksempelet jeg har opplevd på det er jo den arkitekten som dokumenterte gamlebyen i Warszawa relativt kort tid før krigen, bygning for bygning, rom for rom. Og den ble jo reddet og var utgangspunkt for gjenreising av gamlebyen Warszawa etter krigen. Veldig sterk historie, synes jeg. Da er vi ferdig. Det var mange som hadde lyst til å henge seg på dette, og det er ikke så rart, for dette berører jo utrolig sentrale verdier for oss alle sammen. I NICU er det mange som jobber med dette temaet, flere enn de som dere har møtt i dag, og vi kommer til å fortsette med det, fordi det er klart at dette griper rett inn i det samfunnet synes er viktig. Og det er jo det vi prøver å gjøre i NICU. Vi prøver å være relevante og levere forskning, kunnskap på
ting som aktuelle og der behovene for denne kunnskapen finnes der ute i samfunnet. Jeg tror dette vi har vært gjennom i dag et sånt eksempel. Jeg vil takke alle 21 innledere. Jeg veldig stolt at vi har 21 ganske nye i forhold til i fjor, da vi hadde også cirka 20. Vi har en bred kompetanse i NICU, og jeg gleder meg til neste år, for da kommer vi til å gjenta dette her. Og kanskje dere vil møte 20 nye, og kanskje noen gjengangere. Så takk til alle som har fulgt oss denne uka. Takk til alle innlederne. Og så ses vi igjen neste år, og så vil jeg nesten si god jul.